Du har gått så langt. Fin stemning i dette. Syns det. Vi har kommet til Michelangelo i denne nedtellingen før platen kommer. Og her sitter mannen som har skrevet teksten, Erik Killestad. Erik har produsert 15 plater for meg, mener jeg, og har skrevet 50, 60, 70 tekster. Mm. Så vi kjenner hverandre godt. Det gjør vi. Ja. Mm. Og akkurat denne låten var jo veldig sånn at jeg hadde lagt en melodi som ikke hadde tekst overhodet. Så du begynte helt med blanke ark. Ja. Og hvorfor skrev du den? Husker du det? Ja, jeg husker litt av det. Faktisk så handler det litt om den selve prosessen og å lage en tekst i en melodi som ikke har noen, det er ikke gitt noe tema i utgangspunktet. Og da ser jeg for meg denne melodien som en steinblokk som det finnes en skikkelse inni, som jeg skal hogge ut og være billedhogger, liksom, og hogge ut den skikkelsen som er inni denne steinblokken. Michelangelo gjorde jo akkurat det. Han fikk jo utlevert for eksempel en steinblokk som hadde en liten skade ved seg. Og så laget han denne vidunderlige Kong David-skulpturen. Jeg hadde lyst til å fabulere litt rundt den skikkelsen da, og tenke meg litt. Han levde jo i en tid hvor kunstneren som et selvstendig vesen med navn brøt ut fra mørket. Hvor fikk du kraft? Hvor fikk du lys? Å, Michelangelo, hvor kom din jubel fra? Det er der å tenke at hvordan kan noe så vakkert være skapt av et så kontrastfylt indre? Faktisk et jaga indre, og det er jo et spørsmål som egentlig er interessant å stille mange. Det som kommer ut for kunstnere kan ofte være en veldig avbalansert sak, da. Mens det egentlig har vært en kamp for å få det fra. Ja, det kan se veldig harmonisk ut, men under ligger det ulmer ting, og jeg er ganske sikker på at det gjorde det når vi nevner et så stort navn da, som Michelangelo. Jeg er så glad med at vi bruker den igjen på denne plata, fordi jeg har et sterkt forhold til den, har sjelden gjort den ute likevel, og vet at det er bare noen få på hver konsert som kommer og spør om jeg kunne spille den låten, så det er veldig gøy å trekke den fram igjen. Det er jo en helt vidunderlig melodi, da, så det var jo et privilegium å sitte og skrive noe til den, og sitte med den vidunderlig vakre granittblokken der foran meg, og skulle finne ut hva som bodde i den, og lage et eller annet. Stapet. Mm. Thank you.